Donald Trumps siste presidentforordning har tre elementer. For det første så nekter USA å ta inn syriske flyktninger I all overskuelig fremtid. I tillegg så vil ingen flyktninger fra noen andre land kunne komme til USA de nærmeste 120 dagene. Og så det slik at enkeltpersoner fra 7 definerte land kan ikke komme inn I USA de nærmeste 90 dagene. Og de landene Iran, Irak, Syria, Sudan, Libya, Somalia og Jemen. Selv folk som allerede har fått visum til USA, hvis de fra et av disse landene, eller hvis de engang har dobbelt statsborgerskap fra et av disse landene, så vil de ikke slippe inn I USA de nærmeste 90 dagene. President Trump har begrunnet denne ordren med at man må beskytte USA bedre mot terrorisme. Det man skal gjøre I disse henholdsvis 120 og 90 dagene å gå gjennom hele regelverket for å slippe utlendinger inn I landet, og så stramme det inn, fordi de hevder at dette vil gjøre at det vil være lettere å identifisere folk som de frykter kan begå terrorisme mens de I USA. Amnesty International mener at det å stenge ute flyktninger fra Syria på ubestemt tid et brudd på folkeretten, forpliktelser USA har etter flyktningkonvensjonen. Det å nekte alle flyktninger innreise I 120 dager peker I samme retning, selv om det kanskje ikke kan sies å være brudd på flyktningkonvensjonen, så sier det mye om hvordan USA har tenkt å behandle flyktninger I fremtiden også. Det å nekte enkeltpersoner fra 7 spesifiserte land innreise I 90 dager mens man strammer inn regelverket diskriminering og viser også hvordan USA har tenkt å forholde seg til omverdenen, særlig til borgere fra muslimske land.